Hei og velkommen til Økonominyhetene. I dag blir det en solid dose med teknisk analyse. Og vi har med oss Thomas Nygaard fra Christiane Securities som skal hjelpe oss med å se hvordan veien blir videre, om det blir et reelt børsrally i høst. Det blir altså teknisk analyse av blant annet S&P 500, RSC, RSCL, Storebrand, Norsk Hydro og selvfølgelig hovedindeksen. Men aller først, Trygve, hva det som løfter børsene i dag? Ja, vi har jo en årsak til at det kanskje går oppover, men la meg først si hva som har skjedd. Altså, vi hadde en pen liten oppgang i går, ikke så veldig stor, og den samme oppgangen hadde vi også i USA. Og de europeiske børsene har også vært pent opp i dag. Og Oslo Børs har klatret fra første minutt, sakte men sikkert oppover, og nå 1% opp cirka. Og den oppgangen vi fikk i dag tidlig og i dag tidlig i Europa, den kan jeg ikke helt gi forklaring på, men sånn generell forsiktighet og generell bitteliten optimisme og kanskje litt rekyl på tidligere nedganger. Men så fikk vi da midt på dagen, så fikk vi tall av det du spør om, hva som kan ha på en måte gitt et bittelite ekstra løft på slutten av dagen. Ja, for det var jo litt blandet. Hvis vi ser til Asia, så hadde det litt blandet i Asia, liksom opp i Japan og ned i Kina. Ja, det var blandet, men det var jo sånn generelt, jeg sier at det var mange steder hvor det var en liten optimisme og en liten oppgang. Ikke så veldig mye. Men så fikk vi da tall fra arbeidsmarkedet i USA, som viste da at det var færre mennesker enn forventet enn fryktet, som da søkte om ledighetstrygd siste uke. Og det var 27 000 færre enn det man hadde regnet med, så man kom ned på rundt 450 eller 451 000 personer som da fikk søkt i ledighetstrygd siste uke. Det oppfattet markedet som veldig positivt, og det var i hovedsak det som sendte børsene opp. Og i tillegg så kom det også da tall som, det legger jeg ikke så veldig vekt på, som viste da at handelsunderskuddet i USA var mindre i siste måned enn det man hadde regnet med, og det som var normen tidligere. Bittelitt mindre handelsunderskudd. Så i hovedsak så var det tall fra arbeidsmarkedet som fikk løftet børsene litt, og som på en måte har ført til en positiv holdning nå i Oslo, og også da i USA. Så da USA åpnet 3:30, så spratt jo da alle hovedindeksene opp mellom 0,5 og 1% umiddelbart. Og der ligger det nå. Mm. Skal vi ta litt oljeprisen? Den har vel også beveget seg litt? Ja, vi kan si at Oslo Børs, om det da bare er forventning om USA eller litt mer optimisme, men det klart at oljeprisen litt opp, så den ligger jo da mellom 75 dollar cirka for lettoljen per fat, og opp til 78 dollar per fat. Og det en bitteliten oppgang i rundt 1%, 1,25%. Og det bidrar nok, tror jeg, at man får et bittelite løft, for eksempel på Statoil. Men de to aksjene av de aksjene som tunge og store, hvor det en betydelig omsetning i dag, det jo da RSC, altså solenergiselskapet. Og så det kryssselskapet RCL. Og når det gjelder solenergiselskapet, så det ingen spesiell grunn til at den aksjen skulle stige 5%, annet enn at debatten om da hva Orkla skal gjøre, og hvis da Orkla sier og antyder at de skal selge sin aksjepost i RSC, så det klart at mange i dag kunne, vil jeg tro, men det vet jeg jo ikke, vil spekulere i det at hvis de skal selge, så vil de på en måte forhandle seg frem til en bedre pris enn dagens kurs, fordi at kursen har vært uendelig mye høyere tidligere. Så det kan være at tradere tenker at ok, de selger jo ikke på den kursen som var i går eller foregårs, men de vil forhandle seg frem til en bedre deal, kanskje. I hvert fall ikke noe annet som foreligger for meg. Kan det, være en fordel at de får en annen stor eier enn Orkla? Nei, altså det vet har du jeg ikke. Si? Nei, det kunne være selskaper i bransjen som kan det, og som vil kjøpe det, eller som vil inn i fornybar energi og så videre. Men i alle fall, så man må stille spørsmål, hvorfor fyker den aksjen opp 5% på en dag? Og da, jeg ser ikke noen annen årsak enn at man har fått ny leder i Orkla, ny konsernsjef, og han skal følge ordre fra Stein-Erik Hagen, og ordren er selv. Selv aluminium, selv kanskje RSC. Og det vil noen spekulere at da vil de kunne få en høyere pris, så jeg tror jeg det. Og for kryssselskapet RCL, eller RCCL, så den aksjen også opp 5%. Det får ingen, så vidt meg bekjent, det vet jeg ikke, men det kan kanskje Nygaard si noe om. Han er fan av det selskapet. Så om det finnes ny informasjon, så kunne det trigge det at man skulle få en oppgang på 5%. Det kan være da det at man oppfatter at arbeidsmarkedstallene generelt gir et positivt bilde av USA, eller en bedre fremtid i USA, og at det nok til å løfte da det et konsumselskap som det egentlig er. Så det de to aksjene som jeg måtte ha lagt merke til i dag, som betyr noe. Og så har vi en tulleaksje, kan vi avslutte med det kanskje? En tulleaksje, RXT, som et sånt lite seismikkselskap. Og det morsomme med det selskapet er ikke at det har falt 99%. Det har falt 99,9%. Mm. Så det en total kollaps i det selskapet, og det priset på, har en markedspris på et par hundre millioner kroner eller sånn nå. Og da, det var det morsomme med den tulleselskapet, var at det var i går den største taperen, men det sånn 25-30%. Og i dag det vinnerlisten med pluss 33%. Og årsaken til det, at det liksom ser så veldig imponerende ut med liksom opp 30% eller ned 25%, det er jo det at det er altså da ikke noe igjen av selskapet,
Og kursen handles da på 3 og 4 øre, og det klart at hvis du får ett øres oppgang, en sånn morsomme trader som syver den kursen opp ett øre, så får du med en gang da 30% oppgang, ikke sant? Men det altså et selskap som har falt til 99,9%, og det ikke, det i min verden så ikke det selskapet gjenstand for en seriøs vurdering. Men det morsomt å følge med. Skal vi nevne Tomra og Telenor, som også har vært litt i vind i dag? Tomra som har fått en bot, eller i hvert fall har fått bekreftet en bot på 180 millioner kroner fra... EU. De har fått en dårlig melding. De har fått en endelig vedtak om. Det mulig at det kan ankes, det vet jeg ikke. Men de har fått en beskjed om at de skal ut av med 180-190 millioner kroner, fordi de har misbruket markedsmakt, som det heter. Og så kommer rente på toppen av det, så før jeg er ferdig, så snakker vi om 200 millioner kroner. Det veldig mye. Det veldig mye selv for Tomra, det. Ja, veldig mye. Men jeg tror ikke kursen, da følger ikke jeg Tomra så veldig godt. Han ned 0,2%. Nettopp. Altså, den bittelitt ned, så den fikk ikke noe smell av det. Og det igjen den gamle leksa, det allerede diskontert, forventet i markedet, så det regnet man med. Eller dette på en måte en ubehagelig overraskelse, det har jeg ikke noen peiling på. Men det ikke noe gøy å få en bot på, eller en bot pluss rente på 200 millioner. Ikke så gøy med en ekstra skatteregning på 800 millioner heller, på Telenor? Nei, det så jeg også. Men det klarer jeg liksom ikke å forholde meg helt til. Ned 0,5%. Ja. Vi skal se litt på RCL og RSC litt senere. Vi skal bare ta en liten titt på, ja, vi kan kanskje nevne også, vi var inne på det her med hvilke makrotall som har kommet i dag. Nå har OECD kommet med noen nye tall for BNP-veksten i G7-landene, ja. Som ikke var noe spesielt bra. Nej, og det er viktig at du taler opp for så vidt, fordi at disse arbeidsmarkedstallene i USA var litt positive. Litt. Men det neste måned kan være, eller neste uke kan være opp til 20.000 igjen, så det er farlig. Men tallene fra OECD var slett ikke gode, for det de sa var det som måtte, vi har sagt og mange andre har sagt, og som det store alminnelige budskapet nå, det det at vi hadde en årlært vekst i OECD-landet, eller verden generelt da, i første kvartal, så falt veksttakten litt i andre kvartal, så begynte folk å bli nervøse. Og nå sier de det at når man ser for året i hele OECD-området, så regner ikke de med en vekst på høyere enn 1,5%. Det veldig svagt, og det et veldig dystert bilde. Og da sier altså OECD, fordi de har på en måte, hva gjør man da hvis dette dystre bildet som mange har hatt allerede, så ikke sikkert det noen kjempeoverraskelse for alle, men så sier de at da må på en måte lande inn med da nye stimulansepakker, for å få da veksten opp igjen fra da 1,5%, for får vi en 1,5% vekst, så vil det ikke, det vil ikke føre til at man får noe mindre arbeidsledighet, for det så mye nye store grupper som kommer inn i arbeidsmarkedet, så selv om man har vekst på 1,5%, så klarer ikke det på noen måte å fange opp den veksten inn i arbeidsmarkedet, så det blir flere arbeidsløse. Så det tallet de kom med var skikkelig negativt, men altså, hvis man ser på børsene så langt, ingen som brydde seg om det. Ingen som brydde seg om det. Nei. 0,4% i eurozonen, ingen som brydde seg om det. Ingen som brydde seg om det.